Let's go, Potter. Okay. Vad heter du för något? Julia. Heter Eivind. Eivind. Ikke si det. Hvorfor ikke det? For da bare finner jeg deg på Facebook og så. Ja, ja, ja. Det er lurt. Ok. Ok. Ha det. Ha det. Vi var ikke utro da. Vi var ikke det. Vi var ikke det. Nei. Ha det. Ha det.